Hull 1. 295 meter medvind. Ja, gå for green driver. Men ligger fairway og har en 40-45 inn til flagget. Greit, up and down for par. Cirka 40 meter inn. Da flyr en laven inn som sjekker godt. Litt lang. Og 65 meter inn, motvind. Femmer knockdown. Blindt innspill. Så litt kort ut. Så gjør opp en navn for par. Kom opp til kort. Prøv å gjøre opp en navn for par. Kort igjen. Kjipåke der. Alt for kort på innspillet. Men, fantastiske forhold. Skikkelig links. 8-9 meter per sekund. Herlig. Endelig kort par 5. Medvind, med side. Det var mulighet for å få en god bølleputt der nok. Ser ut som bunker. Spratt over.
men fint la inn. Cirka 170 meter medvind. Par 5. Slag 2. 170 meter inn. Medvind. Gå for en 6er, rolig kontrollert. Sikte godt venstre, land rulling. Kanskje bunker. Helt ok. Ligger helt høyre side grin. Spratt over bunker. Ja, har en 10-12 metering for igel. Helt ok. Cirka 10 meter. 10 meter for igel. Skal være greit å få den innenfor en god bølgemulighet. Meter per sekund. 109 meter til flagget. Spiller det som 90 kanskje. Cirka 90. Ytterkant venstre. Hull 6, minus 1. 3 birdie, 2 bogey. Kommer til ganske vanskelig hull. Kraftig medvind. Gå for den safe 5-wooden, får vi se om den leverer. Bra utslag, midt i fairway. Har cirka rødpinnen her. Det kan være en 90 meter til flagget. Det er decent. 94 meter til flagget. Medvind. Spilles om 80 meter cirka. 85-80. Litt lang dessverre. 7-8 meter på birdie. Litt for lang, men dårlig innspill. Jeg er over på nytt par 5-hold. Medvind, 440 meter. Bør være god mulighet til å nå inn på 2.
ja, ligger på -1 så langt. Bra start. 2 sure bogey, men 2 særdeles vanskelig hold i motvind. Men ny birdie-mulighet coming up. Ja, 160 meter inn cirka. Vrient lie. Handler om å bare få den inn der. Prøv å gjøre up and down for birdie. Helt ok. Slag nummer 2 inn på par 5. Har en chip up and down. 20 meters chip cirka. Prøver up and down for birdie. Skal være mulig. Så i hvert fall ha en decent birdie putt. Det lengste laget, gi meg birdie. Men får vi sette der. Dogleg høyre, par 4. Motvind. Gå for en trewood, prøve å holde en lavt under vinden. ...123 meter inn. Kraftig motvind. Gå for et knockdown 7-jern. Skal vi se. Gjøre up and down på det her, altså. Beholde en bra score.